som er sant er at han har skapt alt sammen så vidunderlig bra, og så han bekreftet det på så mange vis. Ja. Og, men jeg leser bare et vers her fra Efeserne 4, 11. Og det er han som gav oss noen til apostler, noen til profeter, noen til evangelister, noen til hyrder og noen til lærere. Og noen som ikke skulle gjøre noen ting. Og nei. Og noen skulle være møtefyll. Nei, jeg kommer på møter. Og vi skulle ha møter og møter i overflod. Nei, vi skal ha liv og liv i overflod. Og da tenker jeg på det med... Altså, vi har haft en Arvid Bensen, og vi har haft en Tobreisen, og vi har haft mange andre, og en Fagerli, og som kanskje tar en, mye av den teoretiske biten, hvis den skal kalle det, men og da synes jeg det så godt at det får sånn som man Tore kommer, og så bekrefter altså alt det arkeologiske som er bevis at steinene roper. Det er ikke bare at de visker det, men de roper. Og så jeg gleder meg til disse timene her. Og jeg har sagt at den får 1,5 timer før vi tar pause. Og da blir det sådd. Og etterpå så kjører jeg 1,5 time til. Eller kanskje hvis mye spørsmål, at det blir enda lengre, det får vi se etter hvert. Men du, Arne, du hadde en sang til du nå før vi slipper en Tore til. Nummer 86.